Når du driver med ekstremsport, så er sikkerhet noe av det aller viktigste. Du har fallskjerm, check. Alt er klar for landing, check. Og alt utstyret sitter godt på kroppen, check. Eller? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. For denne basehopperen trodde nemlig at alle checkpointene var krysset av, men det viste seg å ikke stemme helt. Og det kan tenkes at å se hjelmen din deise mot bakken i det du selv er på vei ned noen hundre meter, ja, det kan ikke være en god følelse. Heldigvis så gikk landingen bra, og basehopperen går fra hendelsen til synelatende uskadd. Han må muligens bare kjøpe seg en ny hjelm.